Jeg har ikke to. Har du ikke to kontroller? Nei, men det... Spiller for Manchester City, så har du ikke to kontroller? Nei. Hva skjer? Du bare kjøper bare to sammen om du bor alene. Og så har du det brødene der selvfølgelig, og Erling der. Ja. Og på benken, der plasserte du deg selv. Ja.